Real Madrid med skadeproblemer foran Liverpool-kampen. Velkommen til pausepraten mandag 12. april ved Arve Vassbotten. Real Madrid har skadeproblemer foran returoppgjøret med Liverpool på Anfield på onsdag. Fra før er det klart at Lucas Vázquez kommer til å miste kampen mot Liverpool på grunn av en kneskade han pådro seg i lørdagens El Clasico. Vázquez var spilleren som dro ned Sadio Mané på vei alene mot Courtois i den første kampen, like før den andre skåringen. Rafael Varane er ventet å fortsatt være ute på onsdag etter at han testet positivt for korona like før den første kampen. Og kaptein Sergio Ramos er også ventet å gå glipp av returkampen på grunn av en leggskade. Fra Madrid rapporteres det nå også at Federico Valverde ikke kunne trene med laget i dag, og at han også vil miste kampen. Valverde startet på benken mot Liverpool da Marco Asensio ble foretrukket, men han kom inn underveis. Han startet i lørdagens seier mot Barcelona og blir sett på som en viktig spiller for Zinedine Zidane. Eden Hazard rekker heller ikke kampen for Real Madrid. Kvartfinalen skal spilles onsdag kveld. Torsdag er det 32 år siden Hillsborough-tragedien som kostet 96 Liverpool-supportere livet. Liverpool kommer til å hedre de 96 kvelden før med ett minutt stillhet, melder Liverpool FC. Laget vil spille med svarte sørgebånd, og tragedien vil også bli markert på de digitale reklameskiltene rundt banen. Det kommer ikke til å bli holdt noen minnesmarkering på Anfield slik vi har vært vant med. Det skulle etter planen blitt gjort for siste gang i fjor, men også den måtte avlyses på grunn av koronapandemien. Etter helgens Premier League-runde og en deilig overtidsseier mot Aston Villa ligger Liverpool på sjetteplass på tabellen, men nå har det virkelig åpnet seg opp i toppen. Med Leicesters tap mot West Ham er det i realiteten to Champions League-plasser det kjempes om. På tredjeplass er Leicester med 56 poeng, på fjerdeplass er West Ham med 55, Chelsea på femteplass har 54 poeng, og Liverpool på sjetteplass har 52 poeng. Tottenhams tap for Manchester United søndag gjør at de har 3 poeng mindre enn Liverpool. Mandag spiller Everton bort mot Brighton, og de kan med seier snike seg helt opp i ryggen på Liverpool med én kamp mindre spilt. Da Trent Alexander-Arnold skåret Liverpools vinnermål mot Aston Villa på overtid, var det 37. gang i Premier League-historien at de røde avgjorde kampen i det 90. minutt eller senere. Det er minst 12 vinnermål mer på overtid enn noen andre Premier League-lag, opplyser Oppda. Dette var første gangen at Liverpool klarte å snu en kamp til seier etter å ha blitt liggende under siden de møtte West Ham i oktober. På den andre siden har Liverpool også fått annullert 10 mål av VAR siden starten av forrige sesong. Det er 4 mål mer enn de neste lagene på lista, nemlig Aston Villa, Manchester City, Tottenham og Wolves. Alle de har fått underkjent 6 skåringer hver. Deretter følger Bournemouth, Chelsea, Sheffield United og West Ham med 5 annullerte mål. Våkne TV-seere oppdaget nok også en liten feil på Trent Alexander-Arnolds drakt under kampen mot Aston Villa. Den som hadde satt på Premier League-logoen på høyre overarm på Trents drakt, hadde nemlig satt logoen opp ned, men det brakte tydeligvis lykke for Scouseren. Siden 6. januar har engelskmennene vært i sin tredje lockdown, og i dag startet gjenåpningen av landet. Fra og med i dag kan alle butikkene åpne igjen. Det kan også frisører og skjønnhetssalonger, treningssentre, fornøyelsesparker, bibliotek og samfunnshus. Familier som bor sammen kan igjen reise på ferie i England, og de kan ha inntil 15 gjester i bryllup, og 30 kan komme i begravelser. Til glede for mange kan de endelig gå på restaurant og pubber med uteservering igjen. Neste steg i gjenåpningen skal etter planen skje 17. mai. Da blir det tillatt med inntil 10 000 tilskuere på Anfield, og 21. juni skal landet etter planen være helt gjenåpnet. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.